velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg bare vise dere ansiktsmaskene som jeg kjøpte meg på eBay. Jeg viste den her frem i vloggen, og så spurte jeg om dere hadde lyst til at jeg skulle lage en video der jeg gikk gjennom, fordi det er en hel haug med ansiktsmasker oppi her. Og det ville dere, og det skjønner jeg, fordi at jeg fikk ikke vise frem alle disse her i vloggen. Så vidt jeg har skjønt, så har jeg fått to av hver maske, for jeg tror, hvis ikke jeg husker helt feil, så er det det den pakka gikk ut på, for jeg kjøpte alt det her, det var en pakke som jeg betalte en pris for. Men derfor så tenkte jeg det at i stedet for å sitte i en vlogg og bare dra fram en og en, så kunne jeg like godt lage en egen video på det, og siden dere ville se det, så passet jo det perfekt. Jeg tror det er 42 masker til sammen, så jeg lurer på om det er 20 forskjellige masker eller noe sånt nå. Jeg har ikke sett på alle sammen, jeg gjorde ikke det før jeg kjøpte den heller, jeg bare var liksom sånn, ansiktsmasker, yay! Så derfor så blir det da en gjennomgang av de maskene her i videoen i dag. Første maska heter Royal Jelly, noe som jeg ikke helt vet hva betyr i det hele tatt. Det er da en Ultra Hydrating Essence Mask. Neste heter Stem Cell Aloe. Jeg må si det at jeg synes utseendene på disse pakningene bare er utrolig pene. Pearl har vi da neste, og alle disse her er jo sånne skitmasker. Seaweed, denne her høres interessant ut. Placenta er jo livmor på engelsk, jeg vet ikke helt hva jeg synes om det. Så har vi en som heter Snail. Cucumber, endelig noe jeg kjenner igjen. Green tea masker også er jo veldig, veldig bra, så jeg er veldig spent på å prøve den her. Snake, ja ja. Potato. Pomegranate er igjen noe jeg har hørt om har vært i ansiktsmasker før. Og så har vi noe som jeg absolutt ikke klarer å si navnet på i det hele tatt. Men det er sikkert veldig spennende da. Red ginseng. Så har vi en vitaminmaske. Igjen, den kjenner vi igjen. Her ser det ut som det er en litt sånn appelsinlukt og sånne ting. Så den der har jeg veldig lyst til å prøve, for det elsker jeg jo. Og så den siste maska er collagen. Det var 17 forskjellige masker, noen fikk jeg to av, noen fikk jeg tre av, og så var det en jeg bare fikk en av. Men det var en god blanding av masker og veldig mye fint å prøve fremover. Jeg har ikke prøvd noen av maskene enda, men vi kommer til å ta det med i vloggene og sånne ting etter hvert som vi prøver det. Ikke alle selvfølgelig, for noen ganger så bare har vi en ansiktsmask og vi vlogger det ikke eller noe sånt nå, men dere vil se det dukke opp. Kanskje det dukker opp noe i favorittvideoer og sånne ting. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!